Upotopen. Upotopen. Fy faen! Shit, vet du, rett etter deg. Jeg drepte den! Jeg drepte den! Han bare sto inni treet. Hva faen? Ok, vi bare tar på rett nå. Ja, det er det du har sett. No shit av det folk her. Helvete, feil våpen! Faen, hvorfor er det åpnet, takk? Jeg må hit, jeg må. Hvordan er faen? Hvordan er fettet faen? Hva er det med Ina? Hva er det fettet med Ina? Kom igjen, Fredrik. Skal fettet drepe han? Nei. Åja. Mhm. Jævla... Jævla fett... Jeg skal fette pikkene. Han skal du... Ha, jævla pussy. Jeg jagde faen meg jævlen vekk. Dette er jo ikke en dritt, mann. Jeg bare løpte etter den, han ble sånn... Nei. Nei, ja. Kommer vi bak da? Treff nå for svarte. Jeg vet ikke. Jeg har fette... Jeg har to ammo på AR-en min. Har du noe AR-ammo? Takk. Jeg har sniper. Helvetes jævla kukfitta! Ok, jeg fetter noe framme. Hoho, good fucking... Du stod fett i veien! Jalla. Hallo, jeg har fette fire liv, Fredrik. Og det kommer en fyr. Jeg har ingen ammo. Hallo. Fy faen! Hvor er du? Hvorfor prasa du ikke? Hva
kacklingen din. Över sånt underut. Ja, det. Ja, kom. Tack. Ja, vi tog dem! Vad fan det är faktiskt. Ha! Fy fan där hacka. Jag kan lägga in ljus. Jag tog honom, fy fan alltså. Han är norsken. Fan du sug. Går det bra? To ganger, og fette nok med. Det skal faen ikke være mulig. Fy faen i helvete. De kommer bak da. Bare prøv å gjemme. Jeg bare glemte at du... Fy faen i helvete. Det skal faen ikke være mulig. Hit meg to ganger og så fette dø. Skjønner faen ikke hva du mener. Fy faen, jeg... Ikke da faen ikke mer, jævla...